Visste du at ansiktet ditt er som et fingeravtrykk, en måte å identifisere deg og unikt? Og tjenester som ansiktsgjenkjenning, de bruker da alle rynker og furer i ansiktet ditt til å gjenkjenne deg. I forhold til bilder som vi skal snakke om nå, så er det en fin måte man bruker algoritmer på. Du har en hel høv med bilder lagret digitalt, og så går en algoritme gjennom og ser etter likhetstrekk mellom personene på bildene, og så grupperes de sammen, og så blir du bedt om å sette navn på det. Den første tjenesten jeg var borte i, som var en pionertjeneste, den het Picasa. Jeg hadde veldig mye bilder, så gikk jeg inn og så identifiserte jeg en person en eller to eller tre ganger, og så grupperte den flere hundre, av og til tusen, bilder av samme person i samme mappa. Så når jeg kom i en bursdag for eksempel, så jo alle på meg og så, «Åh, Magnus, han er så god! Han lager sånne jubileumsfilmer for folk som har bursdag.» Det gjorde jeg, men det var egentlig ikke veldig vanskelig etter at de hadde gitt algoritmen litt å jobbe med, et par identifiseringer av dette ansiktet, så gjorde egentlig dataprogrammet resten selv, der han satt sammen dette til en film. Og jeg så for eksempel at i visse tilfeller der jeg ikke hadde lagd en egen identitet på ungene til vennene mine, så ble ofte ungene puttet inn under foreldrene fordi det var ansiktslikheter. Denne teknologien har nå gått mye videre. Mange av dere kjenner tagging på Facebook. At du nå automatisk får opp forslag på at det er denne personen. Og noen har kanskje slått på det som kalles for automatisk tagging på Facebook, at man automatisk setter navn på bildene. Det er selvfølgelig noe man kan reservere seg for. Nå skal jeg vise deg hvordan dette gjøres på en iPhone eller iPad. Nå er jeg inne på min iPhone eller iPad, og øverst på siden så gjenkjenner dere bilder. Det er der alle bildene jeg tar samles. Den eneste måten å kunne vise dere dette her er å utlevere meg selv, fordi jeg har ingen andre måter jeg kan demonstrere dette, så dere får være overbærende med det. Jeg går inn på bilder, så blar jeg meg nedover til der det står personer og steder. For å vise steder først så kan jeg gå inn på dette kartet, og så kan jeg se hvor jeg har tatt forskjellige bilder og antall bilder. Og så jeg kan gjøre dette her for hele verden, så kan jeg se hvor jeg har tatt forskjellige bilder igjen. Men det var ikke det jeg skulle vise nå. Det var dette her med personer, og nå må jeg levere ut noen av mine venner. Jeg skal gå videre inn og bruke meg selv som eksempel. Hvis du ikke har brukt denne tjenesten tidligere, så går du nå inn på personer, og så blir du bedt om å skrive navn på personer du kjenner igjen. Og på den måten så grupperes da mange bilder av denne personen. Og da kan du for eksempel en bursdag, kan du vise fram en samling av bilder, og du kan også gå inn i detalj og eventuelt utelate enkelte bilder. Jeg går nå inn på personer, og så går jeg inn på meg selv. Det som skjer her nå, det er at det er mange, mange, mange bilder nedover av meg selv, og hvis jeg går ned i høyre hjørne på dette bildet her, så kan jeg trykke på en play-symbol, og her genereres det en video. Og da spilles det av litt musikk, og vi får en bildekavalkade med kun bilder der jeg er til stede i dette bildet. Der tror jeg vi stopper det, så går vi tilbake igjen. Innledningsvis i denne filmen snakket jeg om Picasa. Picasa har senere blitt forandret til Google Foto. Denne tjenesten har ikke lenger dette med personer, men han har en annen spennende ting som også er på steder som vi så på i sted, men også ting. Så hvis jeg går inn på bildene mine, så har han automatisk identifisert sånn som himmel, biler, skog, parker og så videre. Så hvis jeg går inn nå på cooking, så oppdager den automatisk forskjellige bilder jeg har tatt av matlaging. Og den kommer inn på forskjellige datoer. Han går inn i bildene mine og finner automatisk fram
til bilder som inneholder mat. Eller som på dette eksempelet, den oppdager automatisk at den ene personen er en kokk. Og det er også algoritmer som er utgangspunktet for dette. Jeg håper du nå har fått en liten innsikt i hvordan algoritmene samler inn bildene og identifiserer personer og gjenstander i disse bildene, grupperer de slik at du skal kunne bruke det til et eller annet fornuftig, forhåpentligvis.